Bra. Da var klokken blitt 10:05, så da vil jeg ønske dere alle hjertelig velkommen til dette webinaret. Vi skal, som dere vet, snakke litt om hvordan Quinix kan bidra til å effektivisere arbeidsstyrken ved hjelp av datadrevet personalplanlegging. Vi er Mitt navn er Stian Johansen. Jeg skal være vert her i dag. Så har jeg med min side Morten Hegnes. Så kan du kanskje presentere deg selv, Morten? Yes, takk Stian. Hallo alle sammen, velkommen. Jeg heter Morten Hegenes. Jeg jobber som teknisk konsulent på Quinix. Jeg har vært her nesten i 2 år, og jobbet innenfor software i over 5 år nå. Så jeg skal holde en liten prat rundt hvordan vi kan effektivisere personalplanlegging med bruk av data. Yes. Og Stian heter jeg. Jeg jobbet i Quinix halvannet år ca. Har de siste nesten 10 årene jobbet med salg og rådgivning innenfor diverse software og tjenester innen lønn og HRM-området. Så det var oss. Dagens agenda ser slik ut. Vi skal gi en kort intro om hva Quinix er. Vi har med oss en del på webinaret som ikke er kunder av oss, og som ikke antageligvis kjenner så godt til Quinix. Vi skal ta en kort intro om det. Så skal vi selvfølgelig bruke mesteparten av tiden til å snakke om temaet. Vi har også satt opp en Q&A i forhold til at dere kan stille spørsmål underveis, men vi kommer til å besvare det i slutten av webinaret. Måten du stiller spørsmål på, det gjør du ved den knappen nede på menylederen nede som heter Q&A. Still bare spørsmålet, så ser vi det. Det fins ingen dumme spørsmål, men sånn tilfelle det skulle være ute, så er det intet å frykte, fordi disse spørsmålene blir anonyme. Så det er ingen andre som vil se hva du spør om. Men vi kommer til å lese opp spørsmålene høyt til slutt og svare. Bra. Litt kjapt om Quinix. Vår visjon er jo da å skape et bedre liv for millioner av mennesker ved å forbedre deres arbeidshverdag. Dette er jo liksom grunnen for at vi står opp om morgenen. Måten vi skal gjøre det på, det er å utvikle den beste softwaren innenfor workforce management, som både da er avansert nok til å dekke de mest komplekse behovene for en virksomhet. Og i tillegg så skal den være så brukervennlig at ledere og ansatte ønsker å bruke den i sitt daglige arbeid. Så har vi faktisk i natt ble vi ferdig med en ny produkt en kort produktintrofilm. Så nå skal vi ha faktisk norgespremiere på den her nå. Så den vil si det litt om hvordan Quinix er bygd opp og fungerer. Så da kan du bare snurre filmen, Morten. Velkommen til Quinix, en avansert personalplanleggingsplattform som forbedrer bunnlinjen og holder medarbeiderne engasjert. Medarbeiderne den viktigste ressursen for å lykkes. Enten du jobber innen helse, hotell og restaurant, detaljhandel, produksjon eller logistikk. Quinix opptatt av å skape medarbeidertilfredshet. For tilfredse medarbeidere gir deg en vellykket virksomhet. Quinix hjelper deg med å spare tid, redusere kostnader og arbeide med en sømløs, skybasert plattform som kan integreres med dine eksisterende systemer. Modulene for skiftplanlegging, arbeidstid og fremmøte gjør det enkelt å administrere medarbeidernes tid og lage skiftplaner som dekker forretningsbehovene og overholder arbeidstidsregler og standarder i komplekse organisasjoner. Med mobilappen vår kan medarbeiderne spore arbeidstid og fremmøte og stemple inn og ut med ett trykk. Ledere og medarbeidere kan kommunisere fortløpende, slik at ingen oppgaver blir glemt. Quinix blir smartere for hver tidsplan og hvert skiftbytte, og bidrar til å optimalisere forretningsresultatene.
Med den kunstige intelligensen vår kan du lage prognoser og tidsplaner som overholder arbeidstidsregler og standarder, øker produktiviteten og sparer penger. Det lett å se resultatene. Full oversikt over bedriftsmål og bemanningskostnader i sanntid. Og mens du holder øye med tallene, kan medarbeiderne fortelle deg om kulturen. Kjør raske spørreundersøkelser for å sjekke medarbeidertilfredsheten. Del tilbakemeldinger og utmerkelser. Dette bare noen av de mange måtene å holde medarbeiderne engasjert på. Fra daglig administrasjon til langsiktig planlegging for suksess. Quinyx tilbyr avanserte personalplanleggingsverktøy som lar virksomheten vokse med medarbeiderne i fokus. For tilfredse medarbeidere gir deg en vellykket virksomhet. Ja, det var altså Norges premieren på vår nye film, så da har dere vært med på et lite stykke historie. Bra. Et lite utvalg kunder vi så heldige for å jobbe med. Det vi kan si felles for våre kunder, det at de har en eller annen form for vaktskift eller turnusarbeid. Det ingen begrensning på bransjer, men fordi Quinyx kan egentlig håndtere svært komplekse regelverk. Så her det nevnt noen, det er mange flere, og det innenfor en del flere bransjer enn det vi kanskje ser her. Bra, da har vi sagt og vist veldig kort om Quinyx, så da tror jeg vi bare skal hoppe inn i dagens høydepunkt, Morten. Det deg og din presentasjon. Supert, tusen takk, Stian. Yes, velkommen. Det vi skal snakke om i dag hvordan vi kan effektivisere arbeidsstyrken med datadrevet personalplanlegging. Så hva betyr det egentlig? Jo, data finnes overalt, og i verden vi lever i, så kan dette brukes til å være mer effektive i måten vi jobber på. Så det betyr å bruke datadrevet personalplanlegging, det å benytte data både utenfor og fra VFM-løsningen for å da ta bedre beslutninger for din virksomhet og medarbeiderne. Hva slags effekt har dette? Vi har sett at dette kan øke medarbeiderengasjement ved å skjønne litt mer hvordan medarbeiderne jobber, hvordan deres liv fungerer, og hvordan vi kan bygge vaktplaner som satt opp for dem. Vi kan også se at en datadrevet personalplanleggingsprosess kan styrke ROI, og det skal vi snakke litt mer om senere i presentasjonen, men også gi dere bedre innsikt i deres virksomhet. Hvordan går virksomheten med tanke på salg? Hvordan det med medarbeiderengasjement? Hvordan det med kundeopplevelsen? Og med denne dataen kan vi bruke ulike verktøy til å da forbedre prosessene og arbeidsflyten innenfor din virksomhet. Sånn ser det ut som nå, og hvordan vi ser fremtiden, og dette skal vi diskutere litt i denne presentasjonen, hvordan systemet kan da bruke kunstig intelligens, eller AI, til å lære fra deres prosesser og foreslå endringer og bygge bedre prosesser for deres virksomhet. Så det det vi skal snakke om i dag. Og mens jeg gjør det, så vil jeg at dere skal tenke litt på noen fokusområder. Først og fremst vil jeg at dere skal spørre dere selv, vaktplanen vår bygget med tanke på våre KPI-er eller mål innenfor virksomheten? Planlegger vi egentlig på den mest optimale måten for vår virksomhet? Samtidig våre medarbeidere fornøyde og engasjerte? De motiverte? Hvordan har det en effekt på kundeopplevelsen for eksempel? Og hvilken effekt har dette på virksomheten med tanke på omsetning og hvordan virksomheten fungerer? Noe som også veldig viktig regelverk. Vi compliant? Bygges vaktplaner med tanke på arbeidsmiljøloven og norske regelverk? Og hva slags effekt har dette på virksomheten om dette ikke hender? Jeg vil også at dere tenker litt på om dere har oversikt over trender i arbeidsstyrken og hvordan dere reagerer på dem. Hvis vi ser ulike trender
hver uke, hver dag? Hvordan kan dere da se disse trendene og reagere på dem og sette i gang endringer som reagerer på disse trendene? Og har dere effektive VFM-prosesser? Har dere en prosess innenfor deres vaktplanlegging som er effektiv for deres virksomhet? Og da sist, hvordan kan teknologien hjelpe oss med å være mer effektive? Så det er noen fokusområder jeg vil at dere skal tenke litt på mens jeg snakker i dag. Hos oss så mener vi at det er to hovedaspekter her. Det er først og fremst engasjement med medarbeidere og ledere, men også optimalisering av prosesser. Så skal jeg begynne å snakke litt om engasjement. Så hva betyr dette? Hva betyr det å engasjere medarbeiderne? Jo, dette kan vi gjøre med de riktige VFM-verktøyene. Men hvorfor er dette viktig? Jo, fordi vi vil øke medarbeidertilfredshet. Og kanskje det ikke høres så viktig ut som omsetning og andre KPI-er innenfor virksomheten, men i dagens verden så er medarbeidertilfredshet og engasjement veldig, veldig viktig. Spesielt i Norge så ser vi at økt medarbeidertilfredshet kan redusere sykefravær, og også redusere turnover på ansatte, og også øke produktivitet. Sånn som vi ser det, er en engasjert medarbeider er mer motivert, og kan da produsere bedre og gi en bedre kundeopplevelse. Og da ser vi selvfølgelig et bedre resultat i virksomheten. Men det er også viktig å ta vare på de medarbeiderne. Og vi har sett da at hyppig kommunikasjon og anerkjennelser er veldig, veldig viktig. Å kunne kommunisere med medarbeidere, og sånn at de vet når det er endringer i vaktplanen, hva som skjer innenfor virksomheten, det er veldig, veldig viktig for dem. Og de må også få anerkjennelser. De må få vite at jobben de gjør er bra, og at de er anerkjent innenfor virksomheten. Det vi også synes er veldig viktig, det er medarbeiderfeedback. Å vite hvordan medarbeiderne har det, og hvordan kan vi da agere på den feedbacken. Hva kan vi endre innenfor virksomheten for at de medarbeiderne er mer engasjert. Så skal vi ta en titt på noen tall. Så dette høres jo veldig fint ut, men hva betyr det egentlig? Så dette var en undersøkelse som Quinyx gjorde i fjor, i 2019, som heter Powering the Powerhouse. Dette kan finnes på vår webside hvis dere vil lese litt mer om det. Men jeg skal bare ta noen få innblikk inn i hva vi fant i den undersøkelsen. Det vi fant var at 7 milliarder dollar tapes av bedrifter hvert år på grunn av uengasjerte medarbeidere. Vi fant også at 70% av ansatte svarer ikke på årlige medarbeiderundersøkelser. Så hvis vi går tilbake til det jeg sa om hvor viktig det er med medarbeiderfeedback, så er det veldig vanskelig å agere på det når en så høy prosentandel av de medarbeiderne ikke svarer på undersøkelsen i gang. Vi fant også at 89% av HR-ledere er enige om at hyppig oppfølging av de ansatte er nøkkelen for å lykkes. Så som jeg sa, hyppig kommunikasjon er veldig, veldig viktig. Vi fant også 21% økning i produktivitet for medarbeidere som er engasjerte. Så fordi de følte seg engasjerte, de var motiverte i virksomheten, så økte produktiviteten. De var mer motiverte på jobben, og de kunne da levere en bedre opplevelse for kundene. Så det var litt rundt datadrevet engasjement. Men den andre delen som vi synes er veldig, veldig viktig, det er optimalisering av prosesser og vaktplan. Så hva betyr det? Jo, det er å optimalisere arbeidsstyrken og vaktplanen rundt KPI-er i virksomheten. Så planlegge for deres behov. Ha de riktige menneskene på de riktige stedene, til riktig tid. Men også da uten å offre medarbeidertilfredshet. Så passe på at vi har det som trengs til å øke omsetning og kundeopplevelsen, uten å offre den medarbeidertilfredsheten som vi nettopp diskuterte. Og ved bruk av data og teknologi kan man ta smarte beslutninger her. Og det fører da til mer effektive prosesser, som gir planleggere og ledere mer tid til andre oppgaver. Så det som dette betyr, det er at vi vil at ledere skal
kunne være ledere og til stede for, for de ansatte, og, og kunne være ute i butikken for eksempel, og, og engasjere med, med, med kunder, i stedet for å sitte bak PC-en og bygge vaktplaner og prøve å få et regnestykke til å gå opp. Og det vi ser da er også bedre ROI, som selvfølgelig da øker virksomhetens fortjeneste. Men da kommer det neste spørsmålet. Hvordan optimaliserer vi best? Hva er det vi vil optimalisere for? Og hvis du ser denne trekanten her, så har vi tre punkter. Skal vi optimalisere først og fremst for medarbeidertilfredshet? Er det viktigst for dere? Og hva betyr det? Jo, å bygge en fleksibel vaktplan som gir en rettferdig fordeling av ubekvem arbeidstid for de ansatte, for eksempel. Men kanskje det offrer da for eksempel kostnader eller omsetning. Så hva hvis vi optimaliserer da på kostnader? Da bygger vi en vaktplan som er mest kostnadseffektiv med tanke på personalkostnad. Men betyr det da at vi bare har det minimum, og at vi ikke da gir en positiv kundeopplevelse, eller at de medarbeiderne føler seg ikke fornøyd, de føler seg stresset fordi at det er bare to medarbeidere i butikken for eksempel? Så kanskje å optimalisere på kostnader er en god idé for bottom line, men er det, hvis vi tenker litt langsiktig, er det den beste ideen? Eller skal vi da optimalisere basert på omsetning? Så vi er ikke like interessert i kostnader, vi vil ha de medarbeiderne som trengs for å maksimalisere omsetning og kundeopplevelsen, for å da få inn mest fortjeneste. Men sånn det egentlig ser ut, er at det er en balanse av disse tre. Altså det som er viktigst er å forstå at alle disse tre punktene er veldig, veldig viktige hvis vi vil optimalisere. Så la oss ta en titt på noen tall rundt optimalisering. Så ved bruk av datadrevet VFM har vi funnet at vi kan se en inntil 80% redusert admin-tid. Og hva det betyr er akkurat det jeg snakket om med ledere. Hvis vi har en vaktplanleggingssystem som er optimalisert ved bruk av data, betyr det at ledere ikke trenger å sitte bak PC-en og bygge vaktplaner og se på fraværssøknader. De kan være ute i butikken, ute i restauranten, og gjøre den lederjobben i stedet for all den admin-tiden. Vi har også sett inntil 10% reduksjon i medarbeider-turnover, og dette snakket jeg litt om før, at dette er ansatte som føler seg som er fornøyde, de føler seg engasjerte, og dette reduserer en turnover. Vi har også sett reduserte lønnskostnader, og dette kommer fra litt forskjellige kanter. Det kan være fordi at ledere har oversikt over stillingsprosenter, hvem som jobber overtid, og kunne da være mer smart på hvordan de bygger en vaktplan som er mest effektiv med tanke på lønnskostnader. Vi har også sett inntil 100% compliant med norske arbeidsbestemmelser. Det som jeg sa i begynnelsen er veldig, veldig viktig, at et system kan bygge vaktplaner som følger norsk lovverk. Det er veldig viktig. Vi har også sett inntil 5% økt kommunikasjon, og det skal vi snakke om litt mer senere, hvor viktig det er å passe inn i medarbeidernes liv gjennom en mobilapp for eksempel, men også kunne kommunisere med medarbeiderne hvis det er for eksempel endringer i vaktplanen. Og da til slutt også, vi har sett inntil 10% økt medarbeidertilfredshet, og det er også rundt et konsept av å engasjere medarbeidere og gi dem anerkjennelser og få dem til å føle at de er en del av virksomheten. Så her har vi selvfølgelig masse fine tall, men jeg tenkte jeg vil gi dere et ekte eksempel. Og dette er en kunde som Quinyx har, som vi har jobbet med i mange forskjellige geografier. Men i denne casen her, så hadde vi 30 butikker med 300 medarbeidere, som da begynte å bruke Quinyx. Og det de først og fremst så, det var at tiden de brukte på lønnskjøring per måned, gikk fra 2 dager til en 5-minutters prosess. Det var fordi de så en reduksjon i feil, og en prosess som var logisk og kjapp. De så også en økt omsetning, fordi de kunne da ha mer engasjerte
medarbeidere og motiverte medarbeidere, men også ledere som brukte mindre tid på admin. Og de begynte å se ROI etter kun 6 måneders bruk av Quinyx. Så det var med en gang de var opp, begynte å, hadde rullet ut Quinyx og begynte å bruke Quinyx, så så de effekten nesten med en gang. Det som også var veldig interessant, og dette er også rundt medarbeiderengasjement og kommunikasjon, det var at 100% av medarbeiderne lastet ned mobilappen første uken. Og dette var medarbeidere som ikke bare var unge mennesker som var kanskje veldig vant til å bruke mobil. Dette var mange forskjellige medarbeidere, men de så med en gang hvordan kommunikasjon og kunne ha vaktplanen sin på mobilapp, at dette passet så godt inn i deres liv, at mobilappen var kjempeviktig for dem. Vi så også en sterk reduksjon i korttidsfravær, så uventet fravær ble redusert, også på grunn av smart planlegging, men også kommunikasjon gjennom appen. Og de sparte også da 4000 timer med overtid, som førte til at de sparte 25.000 euro i denne tidsrammen. Så dette var da et ordentlig eksempel av hvordan datadrevet planlegging, eller et VFM-system, kan hjelpe dere. Så hvordan får vi dette til? Det er det aller viktigste. Så hvordan får vi til disse tallene her? Og det første man begynner med da, det er en god prognose. Enten om den prognosen kommer fra utenfor systemet, eller om vi har historisk data som mates inn i systemet, og vi bygger en prognose innenfor Quinyx, så er det noe som heter at dårlig data inn, mener dårlig data ut. Så en god prognose er kjempeviktig. Og så kan vi bygge på det. Og hvis vi da bruker AI som fundament for disse optimaliserte vaktplanene, så har vi mange forskjellige resultater. Vi kan se, ved hjelp av AI, kan vi se økt prognosehastighet, men enda viktigere kanskje, økt prognosenøyaktighet. Og hva som følger etter det, det er økt vaktplannøyaktighet. Så vaktplanen er nøyaktig det som trengs og følger behovet fra virksomheten. Det som også er viktig, det er denne medarbeidertilfredsheten og hvordan den kan økes med AI som dette fundamentet. Det leder også til økt besparelse i både tid og kostnader, som dere så i det eksempelet, og økt salg og omsetning, men også økt compliance. At vi bruker AI og dataen til å bygge en vaktplan som fyller alle disse kriteriene. Så hvordan gjøres det? Det første, det er å automatisere prosesser. Så veldig, veldig vanlig i virksomheter hvor ledere bygger en vaktplan basert på det de tror er best. Men hvis de vil være litt mer smarte, så kan de da bruke en prognose til å bygge en vaktplan basert på behov. Og hvordan det gjøres, er å ta prognosen, og dette kan være alt mulig. Det kan være salgsdata, det kan være hvor mange som kommer på restauranten, hvor mange gjester dere har, hvor mange deltakere på et arrangement, og så videre. Og med denne dataen, kanskje det er på en dagsbasis, kanskje det er på en timesbasis, kanskje det er helt ned til 15 minutters basis. Med denne dataen har vi et innblikk i hva behovet kommer til å se ut i virksomheten på den dagen eller den timen. Og hva vi kan gjøre da, er at vi setter inn noen regler for arbeidsbehov. Så hva betyr det? Så hvis vi har x antall salg fra 11 til 12 på en dag, betyr det at jeg trenger y antall medarbeidere som selger til disse kundene, for eksempel. Og da kan dette systemet hjelpe leder med å vise dem hva som er optimalisert med tanke på vaktplanen. Men vi kan også ta det et steg lengre med å automatisere. Så Quinyx kan da ta en titt på de prognosetallene dere har, og ta en titt på de reglene som dere satt opp basert på behov, og så generere en vaktplan for dere. Og denne vaktplanen kommer da til å være så optimal som Quinyx klarer, basert på de tallene og de reglene dere har matet inn i systemet. Så greit, da har vi en automatisert optimal vaktplan basert på behov, men hva skjer da med de ansatte? Hvordan bemannes
denne vaktplanen. Det forskjellige måter dette kan gjøres. Det kan være manuelt, det kan Quinix kan hjelpe til, men vi kan også automatisere hele denne prosessen. Så kjøre en autobemanningsprosess som da ser på for eksempel hvilke ansatte har riktig kompetanse. Skal vi passe på å bemanne vakter med fulltidsansatte først? Andre forskjellige aspekter innenfor deres arbeidsavtale. For eksempel, hvis Stian har i avtalen sin at han ikke kan jobbe på lørdager, så kommer ikke maskinen da til å planlegge han på en lørdag. Så systemet kan da bruke de reglene dere har satt inn rundt kompetanser, avtaler, utilgjengelighet, tilgjengelighet, og da bemanne vaktbanen din automatisk. Så det er veldig mye det systemet kan gjøre da for å automatisere den planleggingsprosessen. Så det var en ting. Hva annet kan systemet gjøre? Jo, det kan komme med smarte forslag. Så la oss si at vi har rullet ut en automatisert vaktplan. Vi har bemannet den så godt vi kan, men det er noen hull som vi fortsatt må fylle. Hva systemet kan da gjøre er å gi forslag til leder. Så istedenfor at leder ser en ledig vakt og begynner å ringe rundt og se hvem som er tilgjengelig, så kan systemet ha en liste over ansatte som er tilgjengelig den dagen, kan se hvem som har de riktige kompetansene, men også hvem som kanskje har lagt inn en interessemelding. Kanskje Stian har veldig, veldig, veldig lyst til å jobbe resten av denne uken, eller han har lagt inn en interessemelding som sier at han vil alltid jobbe i helgen for at han studerer i uken, og han vil ta så mange vakter som mulig i helgen. Quinix kan da se på alle disse aspektene, kompetanser, interessemelding, stillingsprosent osv., og komme med svarte forslag for leder, for å gjøre deres liv enklere. Noe vi også snakket om litt før, det er å ha en mobil først innstilling. Vi lever i en verden som er kontrollert av mobiler. Vi gjør alt på mobilen. Vi bestiller fly, vi bestiller mat, vi ordner, vi finner ut hvor vi skal. Alt skjer på mobilen. Så hvorfor skal ikke en app som du jobber med hver dag også kunne gjøre dette? Så tanken bak en mobil først strategi, det er å gjøre det enklere å kommunisere med de ansatte, med medarbeiderne, kunne kommunisere med dem om det er endringer i vaktplanen, sende dem påminnelser at de skal snart på vakt, for eksempel. Men da må vi ikke glemme lederne. For lederne tjener også mye på å ha en mobilførst løsning, hvor de kan for eksempel se fraværssøknader, godkjenne dem på mobilen, godkjenne vaktbytte på mobilen, så de ikke trenger å komme inn på jobben mandag morgen, gå bak PC-en og se, og her har Stian bedt om fri i morgen, og nå er det for sent, for eksempel. Så kunne være mobil først, det er å passe inn i medarbeidere og leders livsstil. Noe annet som er viktig, det er å ha en proaktiv VFM-løsning. Så akkurat som du så hvor løsningen kommer med forslag til leder om hvem som kan for eksempel jobbe en vakt, så er det flere måter en VFM-løsning, sånn som Quinix, kan gi proaktive forslag. For eksempel, som vi sa, så hadde Stian lagt inn en interessemelding i helgen. Han var interessert i å jobbe i helgen. Hvis det da kommer opp ledige vakter i helgen, så kan han få en automatisk melding gjennom sin app som sier at «Hei, jeg så at du var interessert i å jobbe i helgen. Nå har det kommet en ledig servitørvakt på lørdag kveld. Er du interessert i å jobbe den vakten?» Så da, ved den prosessen så trenger ikke leder å da kommunisere direkte med medarbeideren. Vi kan ta ut det leddet for å da ha en mer effektiv prosess. Og da en proaktiv prosess som gjør livet enklere både for medarbeidere og for leder. Og sist da, dette snakket vi litt om. Hvordan kan en løsning tilpasse livsstilen til medarbeiderne? Hvordan kan de føler seg engasjert gjennom mobilappen, men da ikke kunne tenke på at de har et jobbliv og et personlig liv. De kan, om de har lyst,
mixe disse sammen, sånn at for eksempel hvis de en, ikke en fulltidsstilling, de studerer, de går på skole, de kan ha alt på samme plass. De har alt fra mobilen. Ikke bare at de har en Quinyx-app hvor de kan se vaktene sine, men også integrere jobbvaktene sine med sin egen kalender, enten det Google-kalender eller Apple-kalender eller hva enn der, for å da tilpasse den livsstilen. Så jeg kan for eksempel gå inn på mobilen min og legge ned fraværssøknad akkurat når jeg vil, fordi at jeg vet at kanskje jeg føler at jeg begynner å bli dårlig, eller at egentlig så tror jeg ikke jeg kan komme på jobb i morgen. Så å kunne passe inn i livsstilen til medarbeiderne kjempeviktig. Men med tanke på medarbeiderengasjement og medarbeidertilfredshet, så det også viktig å kunne forstå hvordan medarbeiderne har det, og få feedback fra dem. Så hva vi kan gjøre i Quinyx, det at vi kan sjekke pulsen til medarbeiderne med veldig korte, enkle spørsmål som sendes ut akkurat så hyppig som dere vil, for å sjekke pulsen. Hvordan har medarbeiderne det? Hvis dere husker tilbake i begynnelsen av presentasjonen, så fant vi ut at 70% av medarbeidere svarer ikke på undersøkelser. Og grunnen til det er fordi at undersøkelsene de kommer en gang i året. De 100 spørsmål lange, og de veldig kjedelige og ikke engasjerende. Men hvis du kunne sende et kjapt spørsmål til medarbeiderne dine, hvordan følte du deg om vaktplanen denne uken? Hvor stresset du på jobben? Hvordan føler du deg om jobben generelt? Og kunne sende et veldig kjapt spørsmål til dem, som de kan svare på mobilen etter 2 sekunder, det kjempeverdifullt. Og fordi vi kan sende ut disse spørsmålene mer og mer hyppig, skal vi si at vi sender ut en melding en gang i måneden, da får jeg den dataen inn med en gang. Og jeg kan da gjøre tiltak basert på den feedbacken vi får, agere på den feedbacken. Og da, når jeg har gjort de tiltakene, så kan jeg sende ut samme spørsmål igjen en måned etterpå, og se hvordan dataen forandrer seg. En annen måte å engasjere de medarbeiderne og inni deres livsstil er ved bruk av anerkjennelser, belønninger og et veldig godt norsk ord, spillifisering. Så hvordan kan vi bruke mobilappen til å sende belønninger? I virksomheter som retail, hospitality, så er det ikke alltid så ofte at vi får de samme anerkjennelsene som vi kanskje får i en kontorstilling. Og det kjennes veldig godt av de medarbeiderne. Så hvis det mulig å gjennom appen og da sende anerkjennelser, badges som vi kaller det på Quinyx, for å da vise dem at de settes pris på, det kjempeviktig. Og det her vi også ser at den medarbeidertilfredsheten øker, og da en reduksjon i turnover. Så nå har vi snakket veldig mye om alt det som mulig, men det viktigste her, fordi at vi snakker om datadrevet personalplanlegging, all den dataen vi genererer. Og jeg, som veldig glad i data, vet at big data gir veldig viktige innsikter. Poenget at hver dag genererer vi data. Det kan være salgsdata, det kan være data rundt hvem som stemplet inn for tidlig, hvem som stemplet inn for sent, hvor optimal var vaktplanen vår, og så videre. Så denne dataen genereres hele tiden, så hvorfor ikke bruke den til å finne viktige innsikter? Og her noen eksempler på ting, viktige innsikter vi kan få ut av den dataen. For eksempel, vi kan ha innsikt til regelbrudd og compliance. Hvorfor det at Stian alltid jobber uten pause? Det skal ikke egentlig være lov. Jeg ser at det regelbrudd, eller jeg ser at en leder i en av butikkene mine alltid bryter regler og har veldig dårlig compliance. Hvorfor det? Men en data kan vise meg det. Jeg kan også se lesebekreftelser. Så for eksempel hvis jeg sender ut, la oss si at jeg som leder, så sliter jeg med å fylle vakter. Og hver gang jeg har en ledig vakt, så sender jeg ut en melding til mine ansatte om at det ledig vakter. Men jeg vet ikke om de har sett dem engang. Så hvis jeg har lesebekreftelser, så kan jeg se på den dataen og si at hvorfor det at jeg ikke får svar? Hvorfor det ikke at folk vil jobbe disse vaktene her? Kanskje det betyr at jeg må finne en annen måte å kommunisere på. Og det veldig relatert til brukeradopsjon. Så det vi kan se innenfor Quinyx, vi elsker data innenfor Quinyx, og vi ser på den dataen
absolutt hver dag, og brukeradopsjon noe som vi kjempeinteressert I. Så innenfor Quinix så ser vi at mobilappen, akkurat som du så i den ene kunden vår, at adopsjon av appen og systemet var veldig høyt. Men kanskje det en butikk I deres 100 butikker hvor adopsjonen ikke så bra. Da kan vi se på dataen rundt der og finne ut hvorfor det. Det som også interessant å se på vår egen data og sammenligne det med markedstrender. Så vi ser på vår egen data rundt overtid for eksempel, eller fravær, eller vår arbeidssammensetning. Hvorfor har vi så mange vikarer? Det kjempedyrt. Hvorfor det at, at et sykehjem ikke har like mange vikarer som meg, selv om jeg også har et sykehjem? Hvorfor det at min turnover så mye bedre eller verre enn resten av markedet? Så data som dere genererer kan også da sammenlignes med dataen i markedet, og da kunne ta tiltak derfra for å forbedre på det. Vi kan også se data rundt prognoser, så vi kan sammenligne da, ok, kanskje vi har en prognose som var generert av AI. Hvordan sammenligner det seg med den prognosen som vi genererte? Men hvordan sammenligner det seg med hva som egentlig hendte? Hva som var reelt? Og igjen, hvordan sammenligner det seg med det som vi hadde budsjett for? Så kunne balansere alle disse aspektene for å da lære mer om hvilken prognose som var best. Og sist, innsikt I personalkostnader. Hvorfor det at mine personalkostnader så høye? Har det noe med hvor mange vikarer jeg bruker? Har det noe med at planleggingen min ikke effektiv eller optimal? Så tilbake til det jeg sa I begynnelsen, at vi har data absolutt hele tiden. Vi genererer data hvert sekund I en virksomhet. Og hvis du vet hvordan vi kan bruke den, så kan vi få veldig, veldig interessante og viktige innsikter. Så dette hva som mulig akkurat nå. Men så vil jeg snakke litt om hva som kommer I fremtiden også. Vi snakket om at vi har lyst til å, hvordan verden går rundt AI, kunstig intelligens, men også machine learning. Så hva kommer I fremtiden, I hvert fall innenfor Quinix? Her et eksempel. Vi kan se på offentlig data. Selvfølgelig så genererer vi data som en virksomhet, men vi kan også se på offentlig data. Og det kan hjelpe AI å forutse påvirkning på vår virksomhet. For eksempel, det dere ser på grafen på høyre her, det Google-søk I Sverige for influensa og forskjellige sykdommers symptomer. Og nederst så ser vi da en graf basert på hvor mye sykefravær som skjedd I den samme tiden. Så det veldig lett å se her at her alle søkt på Google om influensasymptomer, og sykefravær har da gått opp. Ok, supert. Hva gjør vi med den dataen? Jo. Quinix kan da bruke den informasjonen og foreslå handlinger. Så eksempelet dere ser her at Quinix har sett på den dataen her og sett at ok, nå har jeg sett at I vårt område rundt vår butikk så har det vært høye Google-søk for influensasymptomer. Kanskje det influensa som går rundt akkurat nå. Og med bruk av den dataen så har Quinix da lært at det en 90% for eksempel sannsynlighet for at noen kommer til å ha influensa, og noen kommer til å sende inn en fraværssøknad I morgen tidlig. Så kanskje det en god idé å sette opp en ekstra vakt. For jeg så sikker på at noen kommer til å ringe meg I morgen tidlig og si at egentlig så har de fått influensa, og de da syke. Så Quinix kan da bruke den offentlige dataen til å foreslå handlinger, for igjen da gjøre livet enklere for den lederen. Hva annet kan gjøres med AI og machine learning? Machine learning kan se på dine prosesser. Jo mer du bruker Quinix, kan de lære fra dine prosesser og kanskje se at du gjør mye manuelt arbeid. Her ser du at du bygger en vaktplan, men selv når etter du bygger vaktplanen, så legger du alltid til en ekstra vakt på kvelden, for eksempel. Hvorfor det? Men hvis Quinix kan lære av dine prosesser og se at du gjør dette gang på gang, så kan den foreslå at ok, fra nå så kommer jeg til å legge til en vakt automatisk for deg. For nå har jeg lært, jeg har begynt å se på de trendene dere har, og jeg skal foreslå mer effektive prosesser for deg. Så dette var veldig rundt optimalisering av vaktplanen. Hvordan jeg kan gjøre det enklere for ledere. Men da må vi ikke glemme medarbeiderne. Så vi snakket litt om anerkjennelser og belønninger.
Men ville det ikke vært interessant om dette kunne gjøre mer automatisk? For eksempel, hvis Stian stempler inn i tide 10 vakter på rad, så får han automatisk en belønning. Kanskje dette er bare en badge som dere ser her, eller kanskje det er en kupong for en gratis kaffe. Eller gratis måltid på en av våre restauranter, for eksempel. Kanskje det. Kanskje vi kan koble Quinyx til, hvis noen har en Fitbit, for eksempel. Og de teller skritt, så de tar en 8-timers vakt, hvor de farter rundt hele dagen i butikken. Og så plutselig så da rekker de 10.000 skritt, og så får de en automatisk belønning der. Så det er veldig interessant og morsomt vi kan gjøre med å automatisere disse prosessene ved hjelp av AI og machine learning. Også veldig viktig er at et system som ved bruk av AI og machine learning kan produsere innsikter, akkurat sånn som vi så i den sliden om big data, og sende deg rapporter om hvor optimalisert eller ikke din vaktplan og dine prosesser er. Så hvis de ser at, ok, hver eneste dag så er vi underbemannet, eller hver eneste fredag kveld så er vi overbemannet. Vi tror det kommer til å være mange kunder, så da bemanner vi alltid over, men egentlig så trenger vi ikke det. Her en rapport om hvordan det ser ut. Skal vi ta noen tiltak basert på det? Så da har jeg snakket litt om hva som er mulig i Quinyx i dag, og hvordan fremtiden ser ut med AI og machine learning. Men det viktigste som jeg vil at dere skal ta med dere etter denne presentasjonen, og det er akkurat det jeg snakket om før, er at dataen er der. Dataen genereres absolutt hele tiden. Og nå står dette selvfølgelig på engelsk, men jeg liker det, denne setningen, at data will talk to you if you're willing to listen. Dataen kommer alltid til å være der. Spørsmålet er, hva bruker du den til? Tusen takk for meg. Bra, Martin. Veldig interessant. Jeg bare, apropos engelsk til slutt her, så jeg bare at en del av skjermbildene som du brukte fra systemet er på engelsk. Jeg kan bare, for de som ikke bruker Quinyx som hører på, så kan jeg bare nevne at Quinyx kommer på norsk selvfølgelig, hele systemet, app og alt, og 20 andre språk, så ikke tenk på det. Det har kommet inn noen spørsmål her. Er du klar for noen kjappe spørsmål, Morten? Selvfølgelig. Vi har 10 minutter igjen. Skal vi se. Det som er litt usikker på AI og hvilken effekt det kan ha på arbeidsstyrken for at det uengasjerte ledere, eller om det menneskelige elementet forsvinner fra virksomheten. Ja. Vi vil ikke, det er jo ikke snakk om å på en måte miste ansatte, det er jo ikke det som er hensikten. Nei, akkurat. Det er et veldig godt spørsmål, og det er noe som kommer opp absolutt hele tiden. Jeg tror innenfor software og tech-verden som vi jobber i, så er liksom AI og machine learning, det er veldig sånn buzz-ord. Det er noe som alle liker å snakke om, det er fremtiden og sånn. Men akkurat som du sa, så er det ligger litt usikkerhet rundt det, at blir det for robotisk? Betyr det at mennesker mister jobben? Betyr det at vi mister, akkurat som du sier, det menneskelige elementet? Og svaret på det er at AI og machine learning, i hvert fall innenfor VFM, er der for å gjøre deres liv enklere og være mer effektive for virksomheten. Så akkurat sånn som jeg sa, er at en butikksjef sin jobb er å være i butikken, være til stede for de ansatte, også kundene. Jobben er ikke å sitte på kontoret og bygge vaktplaner. Så AI er der for å gjøre deres liv enklere, både for virksomheten og for medarbeiderne og lederne. Men det er også viktig å huske på at, akkurat som du sier, at til slutt så jobber vi med mennesker. Lederen er et menneske, de medarbeidere er et menneske, og den menneskelige kontakten og den menneskelige delen av virksomheten kommer aldri til å forsvinne. Og vi vil ikke at den skal forsvinne for akkurat det. Så det, altså, at
det veldig vanlig at ting som AI og sånn skaper litt usikkerhet, men i hvert fall innenfor Quinix og VFM, så er det der til å gjøre ting mer effektive og mer optimale, ikke for å erstatte den menneskelige biten. Jeg sier det sånn at kanskje ledere får litt mer interessante arbeidsoppgaver, da. Jobber mer som leder og mindre som foran PC-en, kanskje. Akkurat. Ja. Bra, det kommer inn noen flere spørsmål her i forhold til, det går litt på dataen. Hvordan, eller hva slags data kan jeg bruke I prognosen når jeg planlegger? Du har snakket om salgsdata, blant annet, nevnte du. Er det andre ting? Jo, absolutt. Veldig godt spørsmål. Kort svar at I hvert fall innenfor Quinix, så vi kan motta hvilke som helst data. Det viktigste at dataen på et eller annet vis knyttet til deres behov. Så som du sa, så jeg brukte salg som et eksempel, så dette kanskje i en butikk, i en retail virksomhet, så salg kanskje det viktigste, eller så det hvor mange eller hvor mange kunder som egentlig i butikken, hvis dere har en måte å telle det. Eller er det et salg basert på hvor mange mennesker som i butikken. Hvis vi går utenfor retail, da, så for eksempel innenfor helse, eller kanskje et sykehjem, så det jo antall pasienter kanskje, hvor mange senger vi må fylle, og så videre. I en restaurant, hvor mange bestillinger har vi. Innenfor logistikk, hvor mange pakker kommer inn, hvor mange pakker må sendes ut, hvor mange bestillinger har vi. Så det kommer helt an på. Altså, det viktigste at vi kan motta og bruke hvilket som helst data som dere vil, men det viktigste at det en lenke, det knyttet til behovet i virksomheten? Fordi at vi vil jo at dataen skal bety noe, og vi vil at den skal ha et forhold til behovet innenfor virksomheten. Mm. Jeg kjenner vel også til innenfor produksjon at det en del som kobler opp mot produksjonssystemet sitt I forhold til at et gitt antall antall du skal produsere gir et antall ansatte av forskjellige kategorier eller innenfor forskjellige produksjonslinjer og så videre. Så det er vel egentlig bare fantasien som setter grenser på hva du kan bruke. Akkurat, og det også viktig å nevne at dette kan jo gjøres på et avdelingsbasis også, så kanskje prognosen for, skal vi se, et hotell da, altså prognosen i restauranten kommer til å være annerledes for prognosen i housekeeping for eksempel. Mm. Det en som spør her, hvor mye data trenger jeg for å utføre datadrevet vaktplanlegging? Det noe mål på det? Jo, det også et veldig godt spørsmål. Jeg mener at jo mer data, jo bedre. Det lettere å se trender og få mer ut av dataen jo mer du har. Når det sagt, så mener vi I hvert fall, når vi diskuterer med kunder om sånne ting, at vi liker å se et år bakover. Det synes vi er greit, eller vi synes det interessant å begynne å se på hvordan var for eksempel salgstallene på denne dagen I fjor, og så bygge på det. Men om det hvis du ikke har så mye data, eller kanskje hvis det en ny butikk, så kan du se på data fra en annen butikk, ellers kan du se på generelle markedsdata. Og det nevnte jeg litt i den sliden om big data også, hvis du ikke har din egen data, så kan du bruke offentlig data, altså trender innenfor markedet. Men om du har et års data I bakgrunnen, så det kanskje det aller beste. Hvis du har 5 år vært med data fra de siste 5 årene, så det enda bedre. Men som sagt, så all data verdt noe, så alt bedre enn ingenting. Hmm. Bra. Det var også spurt om prestasjon, alt blir sendt ut i etterkant. Det noe som synes det var mye informasjon på en gang, og det forstår vi. Dette jo litt, dette nok sikkert litt nytt for mange. Skal vi se, det var altså en som
planlegger for tiden i Excel, og hvordan ser utviklingen ut fra altså, et papir Excel-basert utgangspunkt til full automatisk planlegging? Yes. Kan du si noe om det? Den veien, det jo det noen skritt. Absolutt. Det et veldig godt spørsmål. Det et smart spørsmål å stille, fordi det helt riktig at man skal ikke hoppe rett ut i automatisering hvis du jobber med Excel-ark akkurat nå, mener jeg. Og jeg tror at det er en liten tur som vi kan gå ta med dere, hvor vi begynner da, ok, hvordan kan vi begynne å være mer, ja, bruke systemet til å gjøre det, ha prosesser som dere kanskje har nå, hvordan overfører vi at vi ikke jobber i Excel-ark, men nå begynner å bruke systemet litt bedre, og så kanskje begynner å se litt på prognoser, ok, vi har lagt disse vaktplanene i Excel, for vi vet at de fungerer, men hvis vi ser på tallene, hvordan er egentlig dette den riktige? Og så hopper da videre, så vi tar et steg om gangen, hvor vi begynner smått, og så når du blir mer og mer vant til å da bruke systemet til å bygge vaktplanet selv, så kan vi da begynne å tenke at ok, nå har vi masse prognosedata, og vi vet hva som fungerer og hva som ikke fungerer, da kan vi ta et steg mot den automatiseringen også. Så det viktigste er at vi vil ikke hoppe rett fra penn og papir inn i automatisering, for jeg tror jeg du mister del av den, altså, den utviklingen. Det er liksom ta ett steg av gangen, tror jeg er veldig viktig for å da få det meste ut av systemet og en optimal planlegging. Mm. Høres logisk ut. Og så er det en som har en veldig sesongbasert virksomhet der, og som lurer på hvordan nøyaktige prognoser kan genereres når vi har så store svingninger i virksomheten. Ja, nei, veldig godt spørsmål. Dette er noe som vi har erfart mye, i hvert fall for meg i Quinyx, at det er virksomheter som er i full fart om sommeren, for eksempel, eller ikke om vinteren, eller omvendt. Og det som er, hvordan det kan håndteres, det er jo at vi ser på, i stedet for hver dag, så kan vi se på hvordan prognosen så ut, eller hvordan tallene så ut rundt høysesong, og separere det fra da det var lavsesong. Det vi også kan gjøre er at for eksempel da, hvis du har et spesielt tilfelle, si at du har en restaurant på Aker Brygge som gjør nesten all omsetning i sommermånedene, men så plutselig så er det en strålende 25 graders dag i mars. Og da kommer jo selvfølgelig det salgene til å kanskje være langt over hva som var i prognosen. Og det vi kan gjøre da, er at vi kan lagre maler, for eksempel, som sier at dette er hva en prognose for en solskinnsdag, for eksempel. Og så hver gang vi vet at det kommer igjen, så kan vi bare legge inn den malen. Eller da, med tanke på sesonger, ha ulike prognoser basert på sesongen. For at du vet at prognosen rundt sommersesongen eller høysesongen ikke kommer til å være samme som i vinter. Så ha forskjellige maler og også forskjellige prognoser basert på årstiden, for eksempel. Mm. Bra. Så er det en som har kun 5 butikker. Er det verdt for oss å bruke data? Det er planlegging, altså det er vel liksom verdt investeringen da. Hva tenker du om det? Ja, altså jeg, som sagt, jeg er veldig glad i data. Jeg synes det er kjempeverdifullt. Og jeg tror, altså sånn som jeg mener det, er at det er ikke noe som heter for lite data. Jeg mener, altså hvis du har bare et par butikker, så lenge du har noe data, så kan det brukes. Og jeg tror absolutt det er verdt det. For jeg tror at, som vi så i tallene der, at det kanskje ikke virker som at å ta bort en vakt for å optimalisere vaktplanen høres så mye ut, men når du ser på det årsbasis, hvor mye du sparer i lønnskostnader for eksempel da, eller hvis du da legger til en ekstra vakt, hvor mye du kan tjene på omsetning, så tror jeg det er absolutt verdt det, selv om det er bare én butikk. Jo smartere du kan være, så kanskje i begynnelsen så ser man ikke akkurat den ROI-en med en gang, men du så for eksempel det eksempelet jeg ga, hvor det var 30 butikker eller noe sånt,
Og de begynte å se ROI etter 6 måneder. Så kanskje det litt flere enn bare 5 butikker, men om dataen der, så synes jeg det absolutt verdt å bruke den, og jeg tror du kommer til å se ROI-en veldig, veldig kjapt, uansett hvor stor eller liten virksomheten Bra. Da ser jeg klokka blitt 11, og vi har faktisk kommet oss gjennom spørsmål her. Så da tror jeg vi bare skal si tusen takk for å oppmøte. Det vil komme ut litt informasjon i etterkant. Så følg med på mailen deres, så vil du også få tilgang til webinaret der. Skal vi si takk for oss, Morten? Yes, tusen takk alle sammen. Fint, ha det. Ha det.